Norges souldronning Nora Nord er klar med sitt nyeste album Soul Deep. Den 16. mars kommer platen i salg, og den blir den tredje i rekken av utgivelser til artisten. Jeg kan ikke tro at endelig etter fem år, så kommer den nå på mandag. Det er helt fantastisk. Jeg har jo jobbet veldig mye i studio da, og vært i en sånn skriveprosess. Det har jeg, men jeg har ikke liksom følt at det hadde vært naturlig å gi ut album, så derfor har jeg holdt tilbake. Det har jeg. Det var veldig viktig for meg at det som skulle komme ut var 100%, at jeg følte at det var, det her er riktig. Og det føler jeg absolutt som et album. Den første singlen på platen heter Forget What I Said. Den låten er blitt skrevet av en som heter Ole Reinhardt Berg Olsen. Det er hans låt, men når jeg hørte den så traff det meg. Så det handler ikke om en spesiell person, det gjør det ikke, men jeg kjente meg igjen i teksten da. Akkurat det, og det er utrolig vakker låt, så da bare tenkte jeg, det må jeg bare gjøre. Den erfarne artisten ser frem til release-konserten på Gamla i Oslo lørdag den 14. mars. De forventningene jeg har til meg selv da, er å bare kose meg, og bare surfe på det, og synge, og bare kose meg med det albumet. For jeg er utrolig stolt over det, og jeg er kjempefornøyd med det. Når jeg står på scenen og synger, det er jeg litt lyst til.